Jeg tenker ikke lenger på det siste du sa. Du sa, ikke tenk på meg. Og hvorfor skulle jeg det? Hvorfor skulle jeg tenke på akkurat deg? Selv om det var du som sa det først, ikke tenk på meg. Synd det ikke var jeg som fikk sagt det først, men så lett går det altså ikke. Og det trodde jeg at du hadde forstått, at du er ute av bildet, ute av syne og ute av mitt liv for godt. Takk og pris, jeg bukker og skraper, jeg er endelig fri og kan gjøre hva jeg vil. Jeg kan ta drosje hele dagen, klappe når Vålerenga taper, gå på byen så ofte jeg orker, og stå opp hos en helt annen enn deg, for ikke å snakke om alt jeg slipper å gjøre, våkne når du snorker. Rydde i alle skoene dine, betale boten når du sniker på trikken, finne nøklene hver gang du har mistet dem, og sist, men ikke minst, så slipper jeg å være høflig mot svogeren min, for han er ikke lenger svogeren min når jeg er kvitt deg, bare broren din, og jeg har ikke noe mer med ham å gjøre heller. Og jeg tenker aldri på nakken din, og håret som falt mot skuldrene dine når du løsnet båndet jeg kjøpte til deg på markedet i San Diego i 1979, og jeg klarte å prute den ned til minus 10 dollar fordi jeg sa at jeg var fra Norge og hadde kommet ens ærend helt over hit for å finne akkurat den fargerike hyssinga med falske perler til akkurat deg. Og jeg tenker ikke på at du sa tusen takk og neide som ei jente og tilga meg. Jeg husker ikke engang hva du tilga meg for, eller om det rett og slett var jeg som burde tilgitt deg. Det er for lenge siden, det er for seint, det er glemt, ikke sant? For vi hadde hver våre svin på skogen, samme det, sier jeg. Tenker overhodet ikke på det skrå arret i panna di som du fikk av en fyr fra feil kant av bekken, som snittet deg med en foldekniv en lørdagskveld. Han var 16 og du var 15. Var du virkelig 15, spurte jeg, bare på faenskap. Så 14 da, spiller det noen rolle? Sikker på at du var 14, så 13 og et halvt, greit, men han elsket meg likevel. Påsto du i fullt alvor når du hadde drukket nok Singapore Sling. Du slapp med skrekken og to sting. Det er for øvrig ikke et arr, det er bare forbokstavene hans, sa du. Og det hendte at du la pekefingeren på det arret når telefonen ringte akkurat 11:15. Jeg var ikke sjalu på det arret, langt ifra. Jeg bare pønsket på noen planer om å lage ett arr til. Rett under venstre øye, det du skjeler på. Bare for å bli skuls, mener jeg. Bokstavene mine, for eksempel. Men jeg har så jævla mange navn at det ville blitt 8 sting og 21 tårer minst. Så jeg ga opp, eller kanskje jeg ikke elsket deg like dypt som den fyren fra feil kant av bekken. Det heter 11, sa du. Men trodde du liksom at det var han som slo på tråden omtrent et århundre seinere, bare for å si unnskyld? Eller be deg med på kino? Dessuten er han ganske sikkert mer enn død nok for lenge siden. Ulykke på Mosseveien, antar jeg.
mopeden rett ned i Bunnefjorden og uten hjelm, og der ble han aldri funnet. Hva var det forresten han het? Jeg klarer aldri å huske helt hva han het. Hjelp meg litt da. Det var deg han var sjalu på, sa du, når vi ikke hadde mer å si. Nå ljuger du, sa jeg, den der var bare litt for drøy. Du hadde det arret lenge før vi kuttet. Må man virkelig lage arr i huet på folk for å vise at man elsker noen dypt? Holder det ikke med en hyssing fra San Diego? Er kanskje ikke det litt bedre enn å slå hverandre i hjel? Han hadde meg og du fikk meg. Det har jeg i hvert fall helt glemt at du sa. At han hadde meg og du fikk meg. Og jeg tenker ikke på huden din når du kom fra dusjen en søndag morgen i oktober, blank som en sel. Satte på Summer in the City og sank ned i senga og begynte å grine. Spurte forresten aldri om hvorfor du grein. Kanskje jeg ikke turte. Kanskje jeg ikke ville likt svaret. Så det var vel det beste når alt kommer til alt, at jeg ikke gnålte mer om det. I det minste det nest beste, og jeg er stort sett vant med det nest beste, bortsett fra deg. Det var vel heller jeg som var nest best, og for øvrig holdt i lange baner og trøste deg. Han var ikke din type, sa jeg, hvem var ikke min? Han fra feil kant av bekken, det heter elv, din tulling. Og du trøster meg ikke, du bare høster meg. Se ut nå, regne, løve, våte aviser, hjemløse hunder, klessnorer med glemte badedrakter i klype etter klype. Han var ikke din type, gjentok jeg. Og se piletrærne, ser du dem? De ulykkelige trærne som bare henger og henger og henger i parken. Og jeg sa at hvis jeg høster deg, så vil jeg våre deg også. Våre deg og somre deg og overvintre deg. Jeg var kalenderen som du reiv dagene av, mens du samlet på gitarstrenger, lyspærer, nekrologer og sko. Rappet sjokolade på supermarkedet, det må de vel for faen ha råd til å. Ga dem til ungene i gata som ikke gadd å bukke engang, og måtte rotfylle i stedet lenge før de fylte sju. Gode gjerninger,
Gode gjerninger, skjønner du, har også sine dårlige sider, sa du. Ungdom i dag er bare så jævla utakknemlige, og den tannlegeregninga har de teite foreldra deres bare godt av, som ikke har lært de feite drittungene sine litt bedre manerer når de får godteri gratis. Der ble du skikkelig gammal, sa jeg. Og du tente på alle pluggene. Hvem er det som er gammal her i gården, og som bruker båtfôr, skohorn, bankbok og treski, og ikke klarer å skifte kanal, og tror at Zappe er Frank med trykkfeil? Så det var liksom jeg som var gammal der i gården. Hvis det er sånn du vil ha det, sa jeg. Og jeg bar fornærmelsen som en glorie i opptil flere dager. Men du skulle i hvert fall aldri rappe sjokolade mer, og i hvert fall ikke gi den bort, og gikk over til grønnsakssjappa fra Punjab i stedet, hvor du ikke rappa noe som helst, men fikk rabatt på alt som ingen i gata ville ha, særlig ikke de feite og bortskjemte drittungene. Og jeg måtte vær så god ete alt som kommer opp av jorda og ned fra trærne. Og det var vel da vi hadde den store samtalen om epler, det vil si min store samtale. Og derfor var det heller en preken, en forelesning, ganske enkelt et snitt i dødens anatomi, en forsmak. Ja, der har jeg det. En forsmak på forråtnelsen som begynner i det øyeblikk du er født, unnfanget og tenkt. Det handler altså om hvordan marken kommer seg inn i eplet. Ligger marken der allerede fra starten av, slik at eplet vokser rundt den, eller kommer marken seinere på banen? Åler seg inn i det harde eplet som på sin side nærmest lukker døra etter dem. Det er ganske enkelt å gjøre det som epler er skapt for, nemlig å modne. Men uansett, i begge tilfeller samarbeider eplet og marken, og det bekymrer meg. Kan ikke si noe annet. Har du funnet noen marken, og spurte du? Det er ikke det som er saken. Hva er saken da? Saken er at det kan være en mark i eplet. Og det vet du ikke før du har den i munnen. Saken er altså frykten, mistanken, det uvisse, synden i fristelsen, skjønner du? Det er litt bedre nå, baby. Jeg har nemlig doktorgrad i mark og eple. Da hentet du en kniv og delte det fordømte eplet i to, og de to delene ble til fire, og sånn holdt du på til det ikke var mer eple igjen å dele, bare brune steiner og en uggen skrott. Ser du en mark, doktor, kan du ikke heller rappe et reisebyrå, baby, og så tar vi det første og forteste som går lengst mulig vekk, og du ga meg et kyss som var langt, ufint og vått.
ga meg et kyss som var langt og ufint og vått. Men vi kom oss ikke lenger enn til soverommet, og det er år og dag siden jeg glemte latteren når vi så Som Like It Hot for femte gang. Og vi ble aldri enige om hvem som var sløyest, Jack Lemmon eller Tony Curtis. Marilyn Monroe, sa jeg selvfølgelig, og skjenket Calvados til vi falt om kull, og bare regnet og avisbudet kunne vekke oss. Og jeg husker heller ikke at du gikk tur på kirkegården når du var glad. Og når du var nedfor og ute, kom du hjem med 300 tippekuponger. Og vi satt oppe til neste morgen og krysset av i rute etter rute. Og så krangla vi om kampen mellom Vålerenga og Skeid, og endte med helgardering, feigeste som finnes. Men hva hadde vel det å si, vi hadde ingenting å miste, du leverte dem aldri likevel. Og vi lagde en liste over alt vi kunne kjøpt hvis Vålerenga tapte, og du hadde levert kupongene. Egentlig var vi styrtrike, så listen ble lang og høy nok den. Kinosal, to hoteller, et mekanisk verksted, en elefant, flipperspill, eget orkester, kinesiske lykter, snackbar, gulltenner og fri hele uka. Gøy så lenge det varte, sa vi, og var like blakke igjen på mandag. Og jeg tok til takke med en støvete skrivemaskin fra hittegodsen og én finger. Og du måtte nøye deg med en pose tøy fra loppemarkedet på Skøyen. Og jeg tror fremdeles du drømte om foldekniver og elver mens du la opp alle buksene på en søvnløs singel som ligger bak huset og ruster i regnet nå. For der har du oss, baby. Vi synger på siste verset og svinger oss aleine i dansen. Du syr og jeg rakner. Du byr og jeg bare bukker. Du holder og jeg slipper. Du tipper og jeg takker sjansen. Jeg slinger i valsen, baby. Slinger i valsen, vi svinger oss aleine i dansen. Men forrige natt var det min tur til å drømme. Kan ikke huske sist jeg drømte sånn. Jeg lå våken som en svamp og fikk ikke sove, og drømte i stedet at jeg ble 50 og satt i en leid og loslitt smoking på et hotellrom i en by laget av messing, perler og damp. Og jeg leste gjestelisten høyt, men arket jeg holdt var tomt, og du sto der i hvert fall ikke så mye, kan jeg love. For jeg har glemt deg en gang for alle. Jeg har glemt deg en gang for alle, baby. Du hatet forresten at jeg sa det, sa baby. Slamra med dørene og heiv høyhælte sko etter meg. Hele samlingen kunne du ikke heller samlet på frimerker eller sommerfugler. Jeg skulle mer enn gjerne stått i din sverm av porto og insekter. Men da begynte du å kaste båtfôr. Det kler deg så jævla dårlig å si baby. Og jeg sa sorry at jeg ikke har bekken på min side, baby. Det heter elv. Kjipt tegn, sa svogeren min neste jul. Meget kjipt tegn at hun kaster dine personlige eiendeler på deg. Han jobber forresten i legemiddelbransjen og har visstnok kontoret i Liechtenstein, Honduras og Lillestrøm. Piller og de greiene der, spurte aldri hva han egentlig dreiv med, og
ville heller ikke vite det, men svogel påsto at alt som er lite og hvitt og kan trille er bra. If it works, it works. If it works, it works, som de sier over der, sa han. Virker det virkelig er ingenting bedre enn det, eller hva, så hvis du har trøbbel med det ene eller andre, og særlig det andre, så bare gi lyd, og jeg skal sjekke litt rundt i krokene. Jeg ga ikke lyd, og jeg har allerede glemt han også. Og det breie slipset som han brukte som smekke, lommetørkle, bandasje og fatle. Alt ettersom hvordan formen var, og den var som regel ikke god. Han hadde ikke tatt nedslag siden Doors spilte på Isle of Wight. Den siste i en rekke av solnedganger, Get Fat and Die, og smørboken av Skelette Morrison dro til Paris for å bli poet. Sammen med Baudelaire og Rimbaud. Drikke ut resten av skjønnheten og ende sine dager på dassen i rock'n'roll circus med munnen full av blått skum og Hawaii i blodet. Hvilken ond sirkel, hvilke radbrukne og sønderslåtte refrenger. Og dessuten så er han ikke svogeren min lenger, jeg mener han med slipset. Og hver jul spurte han om det jeg ikke ville spørre ham om, nemlig hva det var vi egentlig gjorde hvis vi i det hele tatt gjorde noe. Men noe måtte vi jo leve av, og han kunne alltid fikse et eller annet. Han var den typen som alltid kunne fikse et eller annet. Han kunne gjerne skaffe meg noe å gjøre som jeg ikke ville gjøre. Hun tar telefonen og jeg legger på røret, sa jeg. Og du, søstera hans, du har vel ikke glemt den natta vi ikke ble enige om forskjellen på hukommelse og minne. For det har nemlig jeg. Jeg har glemt den natta for godt. Du sa at linjene er hukommelse, og det som står mellom dem er minne. Jeg på min side mente det omvendte. At linjene er flyktige og forgjengelige, mens alt mellom dem er varig. Linjer er altså minne, og det usagte er hukommelse. Nå var du flink nå. Og jeg ville dessverre være enda flinkere, og sa i fullt alvor at kvinne er hukommelse, og mann er bare et minne. Tror nesten vi stopper der, sa du. Men hva minner minnene deg om nå? Minner de deg noen gang om oss? Hvis ikke finner du meg i albumet fra sommeren 83. Idet jeg går av toget i Antibes, svimmel og brisen under to ryggsekker og skygger for sola og prøver å se en annen vei mens du roper se hit, selv om du visste at jeg ikke kan fordra den der hermetiske reprisen som du bladde opp hver eneste høst og sa at der er du fin nå. Der er du enda finere, og der ser du litt sur ut. Og jeg sa at der er du fin, og der er du enda finere, og der ser du litt sur ut. Du blar opp,
og jeg blar ned i den finmaskede tiden. Ned i asken fra gamle bråtebranner. Og mangler du et foto, er det bare jeg som har glemt å lime det inn igjen. For jeg har glemt deg også, ikke sant? Det er det bildet hvor du tar av deg solbrillen og snur deg mot meg. Alt i en eneste bevegelse. Og i det samme visste jeg ikke lenger om du elsker meg eller bare beholdt meg av gammel vane. Og jeg husker ikke hvor det var. Det var bare enda en jernbanestasjon, og alle lignet på hverandre. Svære, buete fuglehus, for slitne duer og ensomme par. For ensomme par, ensomme som oss. Hør på meg nå. Jeg vil feste dagene på kalenderen igjen og bladene på trærne. Jeg vil feste øynene til tårene og munnen til latteren. Musikken til øret og kysset til leppene. Jeg vil begynne forfra og brenne på nytt. Men alt jeg klarer å gjøre er å framkalle bildene fra ingeniørenes hus hvor jeg var veggpryden, naglet til stolen og korsfestet til tapetet. For hvor ellers enn i ingeniørenes hus kunne skoleballet finne sted? Her ble avvisningenes vinkler tegnet, her ble forførelsens trinn formet og drømmenes flater fordelt. Her ble du veid og målt og slengt rett på dynga eller satt på sokkel. Her var valgets kval, her var ingen nåde, her ble de skarpe kantene spikket. Her falt dommen, og herfra gikk du hjem ensom som en knokkel mellom gatelyktene og hundene, eller i håndfast følge. Men jeg ser ikke blikket du sendte mot meg, denne tungnemme veggpryden der han tronet i sin aller laveste majestet og lyttet til den hjerteskjærende lyden fra Herb Alberts elleville trompet. Mens han stirret fortapt på alle skoene som skled langs parketten, en hæl som knakk, en såle som løsnet, og noen som datt så det suste, og jeg gossa meg til pass for dem, til pass for de supre sjarmørene og de bråkjekke jentene. For vet dere ikke at det er dere som dør først? Veggprydene holder nemlig ut,
For vi har ikke mer å tape og enda mindre å miste. Og da jeg endelig heiste huet hakk fra parketten, møtte jeg altså blikket ditt. Er ikke det ganske fint å tenke seg? Blikk som møtes, men hvor møtes de egentlig? Midt mellom de som ser eller inni oss, i en drøm, i et bilde. Jeg liker heller å tro at det finnes et annet sted langt borte, der blikkene kan møtes og få være i fred. Den tid kjærlighet ved første blikk tar. Men jeg møtte i alle fall blikket ditt mellom silken og svetten, mellom raknete strømper og grådige fingre. Og du fortsatte å stirre uten å nøle, alene mellom parlene, mens stiften skiftet plate og rørte rundt i støvet til Jim Reeves. Og da jeg ikke klarte mer, reiste jeg meg og ante ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg bare stirret tilbake på den blå stripen i panna di som du ikke gadd å skjule. Og kanskje var det akkurat den jeg ble forelsket i. Arret ditt, ripen i lakken, er det greit at jeg sier det? Ok, men ikke legg for mye i det, er du snill. Og da lidelsene i ingeniørenes hus var forbi, tok vi følge hjem selv om vi skulle hver vår vei. Men jeg fulgte deg over broen til den andre siden og opp den lange bakken som var brolagt med stjerner, glassgård og stein. Du hadde paraply og jeg hadde regn, og mange sa at du var et passesprø. Sparte på symaskiner, lightere og sko, og hadde en bror på si som rappa opler om natta og snuste lim i store fri. Og du strøk en finger langs arret, det blå arret du hadde i papp. Blikket ditt ble et venteværelse, og jeg visste ikke helt hva jeg venta på, men jeg vet det nå. Jeg vet det nå, og det ble høst før vi var framme, og den sorte paraplyen din sto i fyr og flamme. Og jeg gikk rett vest mens du fortsatte øst. Hvilket band liker du best, ropte jeg, og du sa hysj. Ikke si det til noen, og du ga meg mitt aller første kyss. Der har du oss, baby. Vi synger på siste verset og svinger oss aleine i dansen. Du syr og jeg rakner, du byr og jeg bare bukker. Du holder og jeg slipper, du tipper og jeg takker sjansen. Det er slinger i valsen, baby, det er slinger i valsen. Vi svinger oss aleine i dansen. Men kanskje det er en trøst at hvis du tror at jeg noensinne tenker på noe av dette, så tar du feil. Heten i San Diego er en hammer som banker månen inn i himmelen. Gud har brukket en negl, og stjernene over markedet skinner som juggel, perler og speil. Det er det samme søppelet som skinner overalt på jorda i all sin sørgelige glans.
En gang sa jeg at jeg var din, og du sa jeg hans. Nå sier jeg at jeg har mange venner, men ingen har meg. Alt forresten så lenge siden at jeg ikke husker sist, og tiden bare den feite utkasteren som aldri gir deg noen frist. Men drinkene her, baby, har ingen deadline. Og jeg står ved disken på Napoleones og flørter med serveringsdama som ennå ikke har sett meg. Og hun gir blanke i om jeg kaller henne baby, baby. Bare jeg legger igjen nok triks til alle parkeringsbøtene hun har gjemt i hanskerommet. De forlatte og de rundlurte har også sine triks, skjønner du. Nedfor betyr ikke alltid helt utafor. Hvis du tror at jeg leter etter enda en hyssing som ligner den jeg ga deg forrige gang, og som du kunne samle hår i og la det falle når du lente deg over meg, så ikke innbill deg noe. Jeg husker ikke engang hvordan den så ut. Jeg husker bare så vidt at du mistet den, og det var vel da vi begynte å miste taket også. For det meste som man mister, får man sjelden tilbake. Og i det siste har jeg forresten sluttet å bruke det ordet jeg mener mist. Jeg sier heller å legge igjen. Og jeg liker tanken på at andre skal finne og plukke opp alt jeg har lagt igjen etter meg. Og det er ikke lite. At en guttunge i Nairobi skal sprade rundt i min hatt. At en boms i Chicago skal bre min frakk over seg en natt i desember. At en lommetjuv skal slite ut mine sko i Bogota. Og at en drosjåfør i New York skal bruke mine solbriller i det lave lyset i venstre fil langs Fifth Avenue. At en tigger i Bucuresti trekker på seg mine hansker. Og at en prest i Melbourne ringer meg med min gamle mobil og sier at i dag er i morgen der han er, og alt har ordnet seg. Alt har endelig ordnet seg. Derfor har jeg kommet til at vi burde legge igjen mer etter oss. Men her er det i hvert fall kvart over tequila og ti på hva som helst. Jeg ville bare si at denne gangen har jeg kommet for å bli. Jeg har kommet for å bli borte. Takviften vrir varmen ned i flaskene, armen bak ryggen og ringen av fingeren. Alle sier at i natt skal noen få svi, og ingen skal føle seg helt trygge, og alle holder pusten. Selv de skabbede hundene legger øra flate og skjelver i støvete skygger. Og den bleike dusten ved bardisken, han som gråter for et godt ord, har slått feil nummer på jukeboksen, og Summer in the City svarer hei, det er høst. Jeg tenker altså ikke lenger på det du sa, ikke tenk på meg. Det er like før det stenger, og det eneste jeg vet er at kjærlighet er å la være å ødelegge. Ja, kjærlighet er å la være å ødelegge.
For øvrig offrer jeg deg ikke en tanke. Hvis du ikke tror at det er sant, så kan du få snakke med utkasteren. Han som står ved hver eneste dør. En skikkelig jævel, tatovert og svett og minst 2,5 meter. Men uansett, hils til han med foldekniv og moped. Han som forsvant, kommer aldri på hva han heter.